Og nå, etter konkurransen, så jeg var ganske flink og holdt igjen. Men jeg gikk opp fra 96 til 102,3 ganske fort. Da kan jeg skyte inn, for jeg har jo blitt kvitt søvnåpne. Jeg har hatt det siden jeg var liten. Så var jeg på siste kontroll nå. La oss si måneder, to. Jeg sa snorking. Ja, så måtte du pustestopp i søvn. Ja, ja, riktig, riktig. Så gikk jeg til lenge, for jeg har brukt sånn CPAP-maskin. Ja. Og så gikk jeg til legen, her gikk noe pustestopp, alt perfekt. Men da gikk jeg på dieten. Så jeg har vært superfornøyd. Det er ikke akkurat sånn ideelt og morsomt å sove med sånn jævla maske. Og så, rett etter konkurrensen, som sagt, gikk om noen kilo og dro på jobb. Han var så trøtt, jeg gikk sånn her ut. Sier han ene, faen, det høres ut som du stopper å puste på natta. Og jeg hører at du slår i veggen og sånn. Så jeg har sikkert fått sånne rykninger da. Så da kuttet jeg karbon i en uke. Eller lavere, gikk jeg fra 103 rett ned i konkurranseformen 96. Nå spiste jeg var 96 forgårs, så veide jeg meg i går, etter jeg bare, jeg lagde pannekake med litt nougat og sånne ting, for jeg så at jeg hadde gått ned til 96. Ikke faen, skal jeg ikke tenke meg konkurranseform. Plutselig var jeg 100 en dag etterpå. 4 kilo opp. Hæ? På en dag. Brunost og pannekake der og... Hvor mye spiser du da? Nei, jeg bare, jeg liker mat da. Så jeg går fort opp. Jeg vil opp, men jeg må gjøre det veldig gradvis, for jeg vil ikke få for mye væske, og det er tungt i lille kroppen min. Det blir fort litt mye å bære på, hvis jeg bare ligger på her. Så. Men sånn, eller din komfortable oppsisevikt er sånn cirka par hundre? Par hundre? Par og hundre. 100-105, når det er omkring. Jeg har vært en 110 form. Jeg må være i god form. Jeg kunne tenke meg å ha vært 110 på sikt i god form. Ja, klarer jeg 20-96 da, det er et godt spørsmål. Men jeg går opp fort, det er denne væsken og sånne ting, det er tungt for kroppen altså. I hvert fall med min ramme, jeg merker jo at det, søvn og alt mulig blir tungt altså. Jeg føler liksom ikke at jeg trener hvis jeg ikke kjører mye reps, altså. Så det er det som er utfordringen min, er å ikke gjøre det perioder. Ja, ikke sant. Men du har ikke noe spesielt reps-antal du går etter, du bare kjører liksom. Jeg klarer ikke å telle til mer enn 7-8, så da stopper vi opp. Faen, ikke noe drikke også. Jeg er så klønte. Nei, jeg er bare litt ute fra hva jeg klarer å vekta. Noen ganger så er jeg dobbelt så mye på, og andre ganger er jeg helt på dagsformen nå. Jeg har ikke tro på, eller jeg tror kroppen vender seg til alt, og det gjelder mat også. Endre, eller som du sier, at du skal liksom cycle, eller bytte ut karbskilder, proteinskilder, fettskilder og endre mengden også. Ikke ligge høyt på karb hele tiden. Gå lavt på karb, høyere på fett, ned på fett, opp på karb, og gi kroppen en pause med alt det kjøttet også. Jeg hadde nesten ikke spist biff på, si 3 måneder. Spiste jeg en biff dagen etter konkurransen. Fy faen, det ble dårlig altså. For kroppen er ikke vant til det, vet du. Så da satt jeg på ramma og det er ikke helt fin i formen, men jeg har tro på det, altså bytte. Denne dieten spiste jeg torsk, og jeg hater jo egentlig torsk, men nå har jeg fått dilla på det. Men jeg
kjøper kun fersk, og det på en måte god, bra torsk da, før. Ja, det er ikke den pakken. Prostet torsk, faen, spy, altså. Nei. Jeg kjøpte en sånn airfryer. Superdig, altså. Med alt da. Ja, det funker bra med den, da. Ja, kylling, torsk, alt mulig. Laks. Jeg synes det superdig, ja. Så det virkelig verdt et kjøp, altså. Og variere. Jeg jo glad i å lage mat, da. Så man må liksom ha flink til å variere og være kreativ. For jeg ser andre, torsk, eller kylling og ris. Jeg har all beundring til de som klarer det, men fy faen, glem det. Det går ikke. Ja, det er vel ganske mye mat du skal gille også. Du ligger vel på en 4000 pluss på dieten, ikke? Ja, begynte vel på en 4-5. Gått gradvis ned, og det er litt av utfordringen med ansatt. Man vil være streng mot seg selv, så man kanskje kjører for mye cardio, for lite mat, og det tror jeg veldig mange gjør, og spesielt jenter. At, å nei, shit, jeg kan ikke spise carbs. Spis carbs, men enten ligger lavt på dieten og har cheat days, eller at du har høye og lave dager. Det er mange måter å gjøre det på. Men kroppen vender seg til alt, så det går ikke an å gå på null carb hele tiden. Jeg har prøvd det liksom, det skjer jo ikke noe. Så det, utfordringen er det å få opp forbrenningen, altså liksom sjokkere hele tiden. Jeg vet han, Edmund Nyhansen, sa det at folk prøver å spise, så, eller se hvor lite de kan spise på diet. I stedet for det, ja, ja. Se hvor mye man kan spise. Og begynn heller tidlig, så han, jeg holdt på sånn før at, å fy faen, jeg har vært to uker på diet. Ok, liksom, men faen, det blir bedre å gå lenge på diet. Og det blir mer harmonisk å holde på over lang tid. Slippe, som jeg sier, mange er sånn, ja, men du har god form. Det må være jævlig lett for deg å komme i form. Fra å være i veldig god form på gymmet, til å komme i konkurransform, det er da du skal ned i kjelleren. Det er greit å komme dit, men så må du virkelig jobbe mot kroppens, hva heter det, sånn homeostase. Sånn, kroppen vil jo inn i en sånn normal vekt. Så, men heldigvis, jeg har lett for å holde, holde formen, så det, ja. Men det er bare, jeg må tighte meg middag, jeg må tighte meg der og der. Det hjelper ikke å være 85% god form. Ikke sant. Styrken min går også sinnssykt opp og ned. Nå trengte jeg sånn som armer i går. Jeg blir ikke ideelt i forhold til at jeg kjører bryst i dag, men... Ja. Kjører mye med strikker. Ok. Som, altså også hjelp med jentetrening, men jeg synes det er sinnssykt bra å få den motstanden, eller den dra-effekten da. Kjører med strikker, litt sånn som kjører med negative reps. Jævlig bra, altså. Riktig. Men du får ikke gjort med alt, og du fester strikker til pinene, du blir liksom gjerne av det, alt jeg på å si. Men det funker, altså. Men så nå når du kjører dette, har du vondt i skuldrene nå? Ja, jeg kjenner det, men nå går det greit, men med en gang jeg begynner å gå litt over komfortzonen, denne er en av de få øvelsene jeg kan kjøre uten å nesten ha smerter. Ja. Kjører jeg med handler, så kan jeg gjøre det en sjelden brystøkt. Med en gang jeg begynner å kjøre veldig tungt, og spesielt hvis du går fra å kjøre, så at du dytter litt ekstra opp, da får jeg jævlig problemer i skuldra. Altså for eksempel benkpress, det er helt utelukket, eller? Ja, eller det blir veldig lett. Jeg har ikke kjørt pungbenk, jeg kan ikke huske hvor mange år. Ja. Jeg er litt sånn at jeg følger ikke oppsett trenden. Jeg nesten aldri kjører benk. Veldig, veldig, veldig sjelden bøy. Hvis jeg kjører bøy, så kjører jeg smittevarmemaskin. Bare for å isolere. Markløft. Kan ikke huske når jeg har kjørt. Kanskje jeg har kjørt det 10 ganger i mitt liv. Jeg vil ikke ha ting som hele bygger på midja. Nei, nei. Jeg er veldig i den måten. Skal jeg bygge, så er det for at jeg får en bedre fysikk. Jeg er ikke født like estetisk som noen av de andre, så jeg må bygge der jeg kan og forbedre fysikken min. Det er tross alt en illusjon, selv om jeg får det at man skal være svær, ja, altså. Så det må du bygge riktig steder, altså. Men altså, noe spesielt du fokuserer på nå? Bein er alltid fokus. Kan aldri bli store nok? Nei,
Nei, men bein, armer, få opp skuldre. Skuldre har vært en utfordring fordi jeg har smerter. Ja, selvfølgelig. Skulle gjerne hatt rundere, større skuldre. Der prøver jeg å finne nye måter å trene på for å sånn, ja. Ryggen var veldig fokus i fjor, og den har blitt mye bedre. Ja. Så det var en av, jeg fikk beskjed om at ok, ryggen må få opp litt. Og du ser noen konkurranser, det sånn rart, noen konkurranser med noen dommere. Hvis du ikke har bra rygg, da du ferdig, liksom. Mm, mm. Det så vi vinner bakfra, så det. Ja. Men der vi. Ja, vi er forskjellige. Jeg ser noen som går med striper på ræva, og de er ikke i form, men de har striper på ræva. Så noen dommere vil jo at du skal ha det, det er liksom. Ja. Kommer litt an på hvilke dommere det er, og hvilke andre det er som stiller, ja, og allting. Jeg fokuserer på meg selv, jeg får ikke gjort så mye med, nei, mer annet, og det. Ja. Bli så god du kan bli. Nå kommer det mye gode bygger, ass. 2-12-klassen har blitt helt sinnssyk. Mm. Jeg synes nesten den er mer spennende enn åpne klassen. Ja. Det er grei off-season form det. Jeg ser at ryggen min har blitt noe jævlig mye mer kjøtt i siden jeg så deg sist. Ja, det er det. Den er jo litt tjukk, altså. Ja. Det er ikke gæren off-season. Nei. Men det er det jo. Få henne siste. Nå får vi se om jeg blir med i oktober da, så jeg vil ikke slippe meg for. Men fra den formen du er nå, hvor lang tid bruker du til konkurranseform? Egentlig veldig mye bare på omstilling. Jeg kan bruke 10 dager, ja, men jeg vil heller ha 3 uker eller 4 uker eller, ja, for å ta det gradvis. Og få tyna ned. Du ser, jeg har masse pikker ennå. Vi begynte med sånn hårfjerning. Da satt seg sånn der, oh ja, arr som er på vei bort. Jeg så ut som jeg hadde sånn der, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men. Jeg har nesten fått med en reportasje med meg og Ole Kristian, da. Da har du høy og lav versjon av biffene. Ja, ikke sant. Så det er en utfordring for deg, Ole Kristian. Vi må kjøre økt sammen. Jeg kjører noen cardio på dieten. Ja, der også. Jeg begynte å kjøre ganske mye cardio. Oh, ja. Og så droppte jeg siste måneden, tror jeg ikke jeg kjørte noe særlig. Bare litt lett going innimellom. Jeg har kommet i form uten å gå noe cardio. Og ved å gå masse cardio. Mm. Jeg føler at kjører veldig mye, så blir jeg veldig sliten. Det er nesten bedre å, føler jeg selv da, kjøre 2 økter om dagen hvis du kan det. Ja. Bare med sånn en hovedøkt og en prioriteringsøkt, hvor du, for jeg forbrenner mer når jeg trener vekter. Så jeg synes det er deilig hvis det er fint vær og går i kar og sånn. Men sånn der Stairmaster 45 minutter blir så tung i beina og sånne ting. Mm. At du, jeg vet ikke om du vinner mest på det. Nei. Da er det så lite apparat som man kunne målt og sånne ting, men det får ikke gjort. Det har ikke jeg gjort i hvert fall. Hva jeg får brenne mest på. Nei, nei, ikke sant. Så. Bare la speilet bestemme. Ja, det er deilig å gå litt, men det er det når det blir sånn over fokus på det. Og det,
Ja, du sa det selv, noen går liksom 2-3 timer cardio. Mm. Det er mye da. Hvis du ikke går veldig rolig, så er det at du tømmer kroppen din litt av det, altså. Mm. Og så er det sånn som meg som er relativt lav, så forbrenner du mindre og mye muskler da. Så kroppen så mye klarer å gå ned på en høyere kalorimengde enn. Ja. Og en av dem sa til meg, husker ikke. Bare, ja, men faen din diet, faen du spiser jo liksom. Se som du koser deg så mye, selv om jeg blir jo sliten av det, fordi at kroppen min trenger mer da. Ja. Men så 4000 kalorier, går du er sulten da? Ja, på dieten så gjør jeg det, men liksom, off-season så kan jeg godt være mett på to. Men når du kommer opp i den greia, og forbrenningen er på topp, så blir jeg dritsulten på fire liksom. Ja. Så det. Det er, liksom, det er så mange som kutter mat på dieten i stedet for å heller øke og så redusere den. Heller cycle at du går lavt på karbon noen dager og høyt andre dager. Så jeg prøvde nå, hadde jeg jo mer cheat meals enn det jeg hadde før. Da gikk jeg ut og spiste. Jeg skulle kanskje bare ha et cheat meal, men det blir vanskelig når du først spiser noe. Så er ok, jeg tar en is og så. Ok, jeg tar en donut og så ryker du. Men uansett hva jeg spiste, når jeg hadde dager hvor jeg spiste mye, så følte jeg at dagen etterpå så hadde kroppen sugd inn som en svamp. For kroppen er så. Jeg trenger det. Øver du noen posering sånn nå, off-season? Nei, jeg har vært alt for lat, alt for dårlig. Du begynner dagen før. Nei, jeg må skjerpe meg, jeg må det. Posering burde egentlig være en av mine styrker, i stedet for å ha blitt svakhet, for jeg er så lat. Mm. Det er lat, jeg ikke, men jeg har ikke prioritert det. Prøver noen ganger å finne nye metoder og sånn, men. Alltid for mange baller i lufta. Ja. Bygging er liksom en del av livet, og det kommer alltid til å være, men det er fortsatt på en måte en hobby, selv om det er en livsstil, da, som man må ha litt sånn. Ja, du lever jo ikke av det. Nei, nei. Mange tror at det er liksom, å fy faen, det er masse penger på bygging. Nei, absolutt ikke. Heller tvert om. Ja. Men jeg har vært flink til å samkjøre liksom treninga med andre ting, og bruker den starten og disiplinen til ting i hverdagen da. Veldig mange tror at byggere kun er på gym og liksom, ja. Slår litt imot den stereotypen. Ikke sant. Følger du med noe sånn på ny forskning og så det, i forhold til trening og. Litt ja og nei, og som jeg sa, i forhold til i form av at det er kult at nå skjer litt med dere igjen da, men podcaster og sånn, jeg begynte å følge med på podcaster, og da jeg lett etter litt podcaster i forhold til trening, fant noe som heter Iraki podcasteren, og det er norsk. Ja, Iraki Nutrition. Men det er litt lite oppdateringer, der jeg bare hørte på noen der og prøver å få meg nye ting, men det er forskning som, på hver side som sier forskjellige ting, så mest er det å prøve ut selv og se hvilke metoder som faktisk fungerer. Og du vet jo hva som. Ja, men også ting er ofte tatt litt ut av kontekst da, for du må se på så mange aspekter. Det hjelper ikke å bare se en side av det på en måte. Men jeg har jo testet litt i forhold til okklusjon og sånne ting. Jeg synes det er superbra, men varierer det. Jeg gjør ingenting fast på en måte. Så. Men det synes jeg har vært morsomt. Og spesielt fordi jeg sliter med skader, så brukte jeg okklusjon i den forbindelse. Ja, riktig. Så. Nei, da vi lærer jo nye ting, men jeg tror ikke det blir noe revolusjonerende nytt på en måte da. Nei. Jeg bare hører at det kommer masse sånne små forkortelser for nye treningsprogrammer eller metoder, og det er masse tall og bokstaver og et eller annet. Stort sett så går det på det samme. Kjøre, håper jeg, masse reps eller ikke masse reps. Så. Nei.
Føler du selv at du har noen svakheter? Som muskulert sett? Ja, jeg skulle gjerne hatt opp skuldra litt. Jeg føler jeg ganske jevn, egentlig. Men det er det å komme inn og være tight alle steder. Det er jo det som er heller være hardere enn fyllere på en måte. Men nei, ellers ganske jevn. Så det. Men så sagt, jeg vil få opp armene litt, skuldra litt, beina litt. Det er litt små forbedringer. Man blir jo overfokusert på en måte. Ja. Men også når du først bestemmer deg for å då, prioritere en ting, merker du fort fremgang på det da? Relativt ja, så lenge jeg klarer å trene. Ja. Jeg har en periode hvor jeg ikke har trent en muskel over en lang periode. Og det er nesten så, når jeg begynner å trene den igjen, så hopper den liksom for å ta inn de andre. Det er ganske rart altså, men liksom kroppen da, enn kompenserer eller muscle memory da, at den kommer seg fort igjen. Jeg hadde jo i hvert fall et år jeg ikke trente skulder, i hvert fall et år jeg ikke trente bryst, på grunn av skulderskaden, men jeg klarte ikke, tørte ikke, og så begynte jeg selv med super, super lette vekter, bare for å få økt blodsirkulasjon og prøve å reparere skadene. Så gikk det gradvis bedre, og nå kan jeg kjøre skulder, men jeg ble litt sånn nedglemt den siste tiden, for at jeg prøvde å kjøre veldig ofte for å kompensere for å øke, men det ble veldig betent. For da kjørte jeg nesten skuldre, altså annenhver dag, periodisk hver dag, med litt lettere vekter, men det ble for mye da. Så er det å finne en balanse der, hva funker. Det är typ sidehävsövelser och sånt du måste köra, för press går inte eller? Nej, press går så säkert av väldigt lätt vikter. Så det har blivit mycket sidehäv. Sen har jag betänkt sin nedarmen som har varit. Jag har haft det säkert 3-4 månader. Ja. Så man måste trycka på det eller något annat. Men sidehäv är en ting som jag syns funkar bra. Och det gör inte ont att köra heller, eller det går grejt i alla fall? Men en gång jag börjar gå på 20-25 kilo, då börjar det bli ont. Ja. Så det er væsken som kommer og går så fort. Jeg har sikkert dratt meg et par kilo væske, så jeg har gått til å brunne seg. Jeg ser det liksom på så fort ligger seg litt væske på midja. Noen forebilder? Det var vanskelig ord, og det vil si at mange aldri vært sånn at jeg idealiserer eller rett og slett ser opp til, men mange jeg synes eller beundrer flinke. Jeg synes en som har kommet seg sinnssykt, som er en kul figur, er Rudy Winkler og William Bonac. Litt sånn for at det slått litt imot da. De er liksom mass monsters, men spesielt Rudy Winkler som har forbedret fysikken sin så betraktelig. Veldig. Gikk fra liksom få siste plasser til nå kunne utfordre virkelig på topp da. Så det er masse bra bygger i dag. Det kommer bare, jeg ser nye navn og nye profiler hele tiden. Ja. Ikke så mange her i Norge, men det blir mer og mer i utlandet. Så det blomstrer jo. Det er kult da. Så det blir ikke noe lettere å være bygger i dag enn 10 år siden, for å si sånn. Ja. Tvert imot. Yeah.
Nå har jeg faktisk en som har tilbudt seg å hjelpe meg litt i forhold til å coache litt, så jeg aner ikke hva han kan bidra med. Hvem er det da? John Schoolcraft. Jeg har hørt mye positivt, så jeg er bare interessert i å høre hva slags vinklinger han har, om han har noen andre teorier. Aner ikke hva han har å bidra med foreløpig, men jeg synes det er spennende. Jeg er alltid åpen for noe å lære, da. Så det, vi skal se. Ja, han har vist hjertelig mange. Så, kult. Han hjalp hun Linda, som stilte nå hun, meg og etterhånd. Som har, jeg vet hvem det er. Linda, som vant? Ja, det gjorde ikke hun. Linda Sudan? Hæ? Nei, norsk. Fader. Jeg er like dårlig på navnet jeg. Ja. Så mye pump? Ja, nå har jeg merket trykket. Jeg merker at jeg er full liksom. Ja, ja. Det er det som er vanskelig. Når du vil spise, men med en gang begynner å spise mer, så blir det tungt da. Pumpa jobber og... Jeg liker den diettfølelsen bortsett fra det å bli sliten da. Det... Stopper du ikke det der? Gi juskatten. Det er bare væske. Formen er ikke dårlig. Gi juskatten var litt. Det er alltid sånn at du trener intensivt. Ja. Varierer jo. Off-season er litt sånn, tar det på dagsform og man prater litt mer og sånne ting. Stort sett liker jeg trening intensivt og kjører økta mye. Ja, sånn jeg skal. Nesten best alene, for da blir det ikke noe innspill og noe tull, liksom. Ja. Men som du sier, det er veldig stille her på dagtid. Jeg varierer veldig å trene morgen, kveld, litt sånn forskjellig, men det er litt kjedelig når det er så stille som dette her, for du får ikke noen super iver av å høre på stillheten. Det er her du trener mest, eller par av oss? Jeg har variert litt. Her, 24. Nå er det lenge siden jeg har vært oppe hos Geir. Jeg har vært noen ganger ute på ordentlig gym i Asker. Det er så kjempebra. Bare det. Farte litt overalt. Men jeg liker å bytte på. Man blir lei, man gjør det. Samme menneskene, samme apparatene. Når du er på jobb, hva slags gym trener du på da? Vi har litt forskjellig. Nå skal jeg bytte gym, men jeg har trent litt på aktiv. Vi har faktisk ganske bra gym. Bare de aktivsenterne. Og så har vi noe stamina eller noe sånt. Det er normale kjedegym. Så... Ja, hvordan, eller sånn, du er jo en svær bygger, ikke sant? Hvordan er det på de senterne der? Er jeg på jobb, så trener jeg i t-skjorte, langarm, liksom, jeg er ikke der for å vise meg frem. Så selvfølgelig, jeg liker å trene minst mulig jeg får sett, men igjen så veldig skille mellom jobb og privat, så da prøver jeg å blende inn og være minst mulig synlig, for jeg... Det er ikke lett å blende inn for deg. Men det er derfor folk merker sikkert også at det blir veldig stille på sosiale medier innimellom. Og det er for at jeg er og jobber og sånne ting, og da legger jeg ikke ut så mye. For da jeg prøver ikke å blande de kortene, liksom. Så det... Ja, jeg er på jobb, så jeg er på jobb. Men det er vanskelig. Nå får vi se da, hvis jeg får til å bo i Spanien. For tilværelsen er litt enklere, det er varmere. Det har vært superdigg. Og... vært et annet sted å få trent og fått litt annen inspirasjon. Så er det jeg håper da. Nå var vi i Alicante nå, så jeg har sett på både leiligheten nede i Alicante og i Portemannehus, eller litt utenfor Marbella. Det har vært superdig, altså. Ja, det tror jeg. Så er det jeg håper på. Det er drømmen da. Ja. Jeg har kjøpt meg hus nå, etter hvert så faller brikken på plass, og da er jeg borte. Jeg har satt i mange år, men det bedre er ikke bare å flytte, nei. Thank you.
fem minuter eller lite går. Går vart går? Det ska vi sätta på här. Så att vi tror du går av nu av det. Kommer inte bara se sjuk ut på gamla. Så vi sätter. Merker noen brenner I skulder. Ja. Jeg vet liksom at sånn dårlig brenning. Litt, men det bare sånn opp til et visst punkt så går det greit. Hvis jeg kjører på veldig mye mer, så har jeg mye smerte I morgen. Og det noe du har lært deg litt å stoppe nå I tid? Ja, heller trene 2 dager denne uka med en viss prosent I stedet for å kjøre deg til du griner, holdt jeg på å si. Ja, ja. Håpentligvis blir litt smartere med alle her nå. Gamle dager var jo det. No pain, no gain. Og ja. Skulle trene til du... Jeg trener til failure, men ikke til kroppen liksom svikter det. Ja. Men sånn som vi har sett I dag, det sånn en brystøy, en normal brystøy, kanskje? Ja, stort sett. Kan gå til en annen ting her. Litt flere reps, litt flere set, litt flere øvelser. Det kommer veldig an på dagen. Periodet kjørt veldig mye flies. Jeg prøver å kjøre flies noen gang her. Veldig bra, men stort sett der. Ja. Som sagt, jeg kjører også med handler og sånn, men jeg merker at kjører jeg for tungt der I dag, så får jeg bare vondt. Ja. Nå det på en måte bare litt for å vise litt forskjellig. Skulle nesten hatt en uke, kunne vært med gjennom ja, ikke sant. Alle muskelgruppene. Ja. Og bryst som sagt litt begrenset på grunn av smerte. Men du bare bestemmer deg hva du skal kjøre når du kommer på plass, liksom? Ja, stort sett. Eller bein så prøver jeg å planlegge litt, for det litt sånn psykisk forbereder meg på at jeg skal ha beinøkt. Ja. For det ja, du vet selv at du må gå litt I deg selv eller I kjelleren når du skal dra på skikkelig. Bein krevende. Knærene dine, hvordan det? Greit. Knærene og ryggen har faktisk vært bedre en periode. Så jeg kjenner det, men nei, det går ganske bra. Det har vært faktisk morsomt å være med å filme en beinøkt. Ja, det har vært riktig. Det krevende hvis jeg først har en bra beinøkt, så det vet du, altså. Det tungt, altså. Det elsker å hat. Og resten av dagen nå, da? Nei, jeg driver egentlig bare styrer litt I forhold til salg av leiligheten. Jeg må opp og helkjøp og se til noen småting til hus. Og for det, I nye huset skal jeg leie 2 leiligheter. Så jeg må gjøre klart, eller jeg må endre på et vaskerom om til kjøkken. Og nå det jo for å selge leiligheten I gamle min. Den, ja, kanskje vi får komme og filme der en dag. Det var nok å styre meg I hvert fall. Ja da, ja da. Jeg drar på jobb igjen på søndag, da jeg borte I 14 dager og jobber, så kommer jeg hjem igjen og selger leiligheten. Du borte så lenge, ja? Jeg jobber 11 døgn nå. Og hvor lenge du hjemme nå da? Nå var jeg bare hjemme en uke. Så jobber jeg nå 11 døgn, da kommer jeg hjem, da jobber jeg 14, eller da jeg fri 14 dager. Så, det deilig da. Ja, det deilig. Jeg elsker jo sånn. For da har jeg fri, selv om jeg har mye å gjøre hjemme, så har du fri. Jobber hver dag, synes jeg noe dritt, for helt ærlig. Jeg liker hele delen opp, altså. Når jeg på jobb, så jobber jeg, og det intensivt, da du borte, liksom. Da får du, ja. Det funker. Så har jeg en andre prosjekt på gang, da, men det gjenstår å se. Det får vi ta over en anledning. Ja da, ja, får ta senere.